Denne gangen har jeg åpnet opp, som du ser, min kursside og kursnetthandel. Jeg har bare lyst til å minne meg at under her har jeg lagt altså en underside som heter Nyttige lenker. Og her kommer jeg da til å legge inn flere lenker etter hvert som jeg finner informasjon og tjenester som jeg mener er nødvendig. Så denne kan bli ganske nyttig, håper jeg. Og hvis du har lyst altså å lære mer om SEO, Search Engine Optimizations, så finner du altså 5 videoer her, som er litt mer grundig. Det vi skal gjøre nå, vi er altså på kurs netthandel, og vi skal gå i gang med å bygge opp min side, Italiaverde, og få dette her til å bli litt fornuftig. Som du ser på toppen nå, så har jeg endret tekst her oppe til italiensk, økologisk, og rett fra bonden. Hvis jeg åpner opp sider, og er altså på indekssiden min, altså hovedsiden som domenet mitt er knyttet til, så går jeg her på det som heter Search Engine innstillingene. Så kan du se at jeg har skrevet en titel på siden som er italiensk økologisk tradisjon. 3 stikkord her. Det ser du ikke på siden. Det er det jeg har skrevet inn i tekstfeltet. Så begge disse tingene er viktige. Hvis jeg nå publiserer denne, og her på publiser, OK tar jeg bare, og så går jeg på italiensk økologisk, og så refresher jeg i browseren min, så skal du se nå, hvis jeg høyreklikker, dette kan du bare gjøre, så går du på page source, heter det på engelsk her hos meg, men altså kilden for denne nettsiden, så kan du se, hvis jeg da komprimerer dette, sånn som jeg pleier å gjøre, så bare tar jeg det i bakgrunnen her. Hvis du ser her oppe på toppen nå, så ganske tidlig her oppe, så kommer italiensk økologisk tradisjon. Det var altså det som jeg hadde her når jeg gikk på sider. Her på denne siden, indekssiden, SEO, her nede hadde jeg altså skrevet titel på siden, det er italiensk økologisk tradisjon. Og det finner du altså da igjen på ressursene, helt opp på toppen her oppe. Italiensk, kan highlighte det så du ser det. Økologisk og tradisjon. Så dette har med selve siden å gjøre. Og rett under her så ser du det som står øverst på siden min nå. Italiensk, økologisk og rett fra bonden. Så her har vi altså en informasjon vi finner igjen. Og her oppe har vi altså en informasjon som vi finner igjen. Dette er noe jeg skal gjøre på hver enkelt side. Jeg må altså ha en siden heter hjem her på oversikten vår. Men den virkelige titelen, den hadde jeg altså skrevet og ligger på baksiden her og er italiensk økologisk tradisjon. Gå tilbake her igjen. Den teksten som jeg har øverst på siden, den finner vi altså også igjen her, og den finner vi da altså igjen litt under i hovedmenyen. Hvis jeg går litt lenger nedover, eller ganske langt nedover, så kan du se her nede kommer tekst som du finner igjen på hovedsiden min. Den lokale olivenoljen, dette er det feltet som er her nede. Det vi forholder oss til, det er da altså i utgangspunktet selve strukturen på hvilke sider du har, hvilke titler vi gir på disse sidene, det er veldig viktig. Og dette innholdet vi har med en overskrift og med den første grunnleggende informasjonen. Så før jeg går videre, så skal jeg faktisk åpne opp et Word-dokument. Du kan bruke Notepad eller hva som helst egentlig. Men Word er veldig greit, for her kan vi sette inn tekstbokser. Nå skal jeg prøve å vise da en liten struktur som jeg vil ha på mitt nettsted. Først skal jeg bare sette inn. Og så skal jeg bare ha en tekstboks. Grunnen til at jeg setter opp en tekstboks er at jeg kan flytte rundt på disse tekstboksene. Jeg klikker på denne, og så tar jeg Ctrl-C, og så går jeg på Ctrl-V. Så har jeg nå fått ganske mange tekstbokser. Så skal du se etterpå hvorfor jeg har gjort dette. Jeg skal ta og zoome litt ut på dokumentet mitt. Her skal ligge altså enda flere her. Og det jeg skal gjøre med disse boksene her, det er at jeg skal lage meg en visuell oversikt, så jeg vet at jeg nå har kontroll. Hvis dette nå er hjemsiden, den øverste siden min, bare dobbeltklikker inn i, så skriver jeg hjem med store bokstaver.
Når kunden altså kommer til min side, hvis de skriver inn italiaverde.no, så kommer de der. Og her vil jeg da ha selvfølgelig en overskrift. Jeg vil ha, gjør sånn som dette, strekker denne bort, så vil jeg ha informasjon. Så vil jeg selvsagt også ha et bilde inn på dette. Det er et av mine produkter selvfølgelig. Så hjem er hovedsiden min. Jeg kan gjøre den litt større. Så kan jeg ta dette her som en slags underinformasjon som skal være på denne siden. Og disse skal da altså ligge under hverandre her. Bildet kan selvfølgelig ligge imellom. Det betyr ikke så veldig mye. Et bilde har i utgangspunkt veldig lite, eller nesten ingen verdi på et nettsted, med mindre du har satt inn en lenke fra et annet nettsted. Men for din egen del med dine bilder så har det ingen betydning med hvor bildet står henne. Så jeg kan for eksempel da altså ha en overskrift, så kommer det et bilde, og så skal jeg ha litt mer informasjon, kanskje om det, om et produkt, eller om kanskje netthandelbutikken min. Så dette er altså min hovedside. Så skal vi ha en som heter produkter, og da skal jeg gjøre akkurat det samme. Den heter altså produkter. Under den så skal jeg igjen da ha en overskrift. Da kan jeg bare kopiere denne, Ctrl-C, og så Ctrl-V, så kan jeg flytte denne bort der. Så her skal en overskrift, jeg skal selvfølgelig ha et bilde der også, Ctrl og klikke C, Ctrl og V, så flytter vi denne bort her. Og så skal vi ha informasjon, Ctrl-C, Ctrl-V. Så her har jeg nå da hovedsiden min, den som hører til domenet mitt, italiaverde.no. Så kommer en side som heter produkter. Så skal jeg gjerne ha en side nummer 3 da, som går inn på en varetype. Det kan da være for eksempel da, altså ulike olivenoljer. Det kan være, som kan ha med ulike typer balsamico til grønnsaker, frukt, fisk, kjøtt. Og så videre. Her skal jeg skrive den informasjonen som skal være med. Og da, da ser du nå at det blir en struktur. Den hjemsiden, som du husker, den hadde altså gitt et annet navn. Hvis jeg åpner opp internett igjen, så hadde jeg altså gitt denne hovedindekssiden min. Den hadde gitt et annet navn, hvis jeg går til toppen her. Så hette denne siden her, selv om det er indekssiden og hjemsiden, så heter den altså italiensk økologisk tradisjon. Men det ser altså ikke kunden, men dette er for søkemotorene. Og så ser vi at overskriften min, det var altså italiensk, økologisk og rett fra bonden. Denne strukturen må jeg altså ha på alle sidene, hjemsiden, produkter. Hvis du da har et produkt som heter, hvis jeg heter da for eksempel altså, hvis jeg da har olivenoljer, jeg har balsamico, jeg har oster, så får jeg mange undersider. Alle er bygd opp på samme måten, og de henger veldig godt sammen. Så din jobb nå, det blir å bruke Word, eller kanskje blyante papir. Det fungerer også fortsatt i vår digitale verden. Bruk blyante papir, om så er, til å sette opp en mal hvor du da begynner å skrive inn den informasjonen og tenke gjennom denne informasjonen før du begynner å sette det inn i Webnode. For når du er i Webnode og skal begynne her og begynne å fylle inn informasjon, og så er det veldig lett å gå litt vill. Det er så mye du har lyst til å ha med. Det er så kjekt å jobbe med bilder. Det er kjekt å gjerne sette inn en video. Det er det minst viktige nå. Det viktige for deg, det er å få dette eierforholdet til ditt nettsted. Din oversikt. For det er dette som danner grunnlaget for om kundene skal bli i best mulig stand til å finne din nettbutikk. Og så er det en ting til som du skal gjøre på det samme arket. Hvis jeg altså igjen åpner opp mitt nettsted her og går på sider, så skal du huske der på hver side, så skal du også under disse
SEO-innstillingene, lage en titel på siden. Så her er altså hovedstikkordene for min indeksside, den åpningssiden som kunden kommer til hvis de bare skriver inn italieverde.no. Den kan jeg også skrive inn på Word. Jeg kan ta denne boksen her, og så skriver jeg bare her SEO med store bokstaver. Og så kan jeg gå på malingsspannet her oppe, og så kan jeg velge en annen farge, sånn at denne er en OBS. Denne må jeg huske på å ha med. Her er litt mindre. Denne merker, kontroll nede, C, kontroll nede og V. Så tar jeg denne, og så trekker jeg den opp her. For denne skal være altså den usynlige informasjonen som ikke kundene ser, men som forhåpentligvis hjelper Google og Bing. Hvis vi nå går helt tilbake til start, jeg lukker denne, og du har begynt å bygge opp ditt nettsted, du har fulgt de videoene og gjort som du har sett, sånn som jeg har gjort det, så forhåpentligvis har du funnet da det rette layoutet, det rette formatet på ditt nettsted. Men hvis du nå ikke har kommet så veldig langt, og du angrer litt og har fått litt andre tanker underveis, så kan du gå tilbake, se på mine prosjekter, og så kan du eventuelt se om du da ønsker å finne et nytt layout, et nytt hovedoppsett. For du er enda så tidlig i fasen her at det spiller egentlig ingen rolle. Hvis jeg går på opprett en nettside, så regner jeg med du har nå fått et mye bedre forhold til hva disse oppsettene og disse forskjellige malene egentlig betyr. Så når du har satt opp din struktur nå, enten i Word eller på papir eller med andre verktøy, så er det på tide å gå inn her og så se om det kanskje er et layout som du nå tror passer din butikk best. Test ut, se hvordan dette her ser ut. Hvordan fungerer dette, tror du, for det du skal gjøre? Igjen, hvis du ser på denne malen, så ligger det altså en logo eller en titel på nettbutikken her oppe. Så kommer en hovedinformasjon, og så kommer her en ny hovedinformasjon, og så kommer det bilder med tilleggsbeskrivelser. Så du ser nå at dette er satt opp på en veldig enkel og grei måte, og oversiktlig måte. Så da er det til å gjøre dette litt nitidig arbeidet, til å bygge opp din struktur for ditt nettsted.